Ok, da kan vi begynne. Ja, så først noen beskjeder. Skal vi se. Ja, det første er at det er kommet ut en spørreundersøkelse angående matte 1 for de av dere som tok det nå i høst. Den ligger på forsiden til kurset, og det er den linken der. Så det tar et par minutter å svare på den, og ja, det er fint om så mange som mulig kan svare på det. Det er som sagt ikke lang tid. Det andre jeg skal si er at det er innleveringsfrist for første oblig på mandag. Og oblig 2, altså andre obligatoriske innlevering, kommer i løpet av neste uke. Og den vil ha innleveringsfrist mandag 16. februar. Skal vi se om det er riktig? Ja, mandag 16. februar. Det var det andre. Så kommer jeg til å møte med referansegruppa i kurset. Antagelig neste uke, eller uka deretter. Så, og jeg skal legge inn kontaktinformasjon på parallellsidene, så det finner dere altså. Går til forsiden på kurset, dere ser. Ja. Går inn på paralleller, og så den parallellen her. Og da kommer jeg til å legge inn kontaktinformasjon der. Så hvis det er noe dere vil ta opp, enten angående min forelesning, at jeg går for fort, eller for sakte, eller skriver for stygt, eller noe sånt, eller kurset generelt, at dere synes det er for mange obligatoriske oppgaver, eller for få, eller ja, bare eventuelle ting dere har å utsette på kurset, da. Så vær så snill å si ifra til noen i referansegruppa. Og det møtet blir tidligst på fredag neste uke. Så dere har i hvert fall en uke på å si fra om sånne ting. Og så kommer vi til å møtes igjen i midten av kurset og mot slutten av kurset, så det vil være flere anledninger til å ta opp ting dere ikke har lyst til å ta opp med meg direkte. Men dere er alltid velkomne til å spørre meg direkte, eller ja, klage til meg direkte da, om det er noe. Og den siste tingen er at vi driver og lager noen introduksjonsvideoer hovedsakelig til de forskjellige kapitlene i kurset. Men det skal liksom være en introduksjonsvideo, ideen er at dere ser den videoen før vi begynner på et kapittel eller et emne, slik at dere har liksom en røff idé om hva det handler om. Jeg har spilt inn to. Den ene ligger der, der er meg. Ja, det ble sånn passe. Altså, hvis det ser ut i disse videoene som om jeg er veldig lei meg, Så stemmer ikke det. Det var bare en... Eller veldig trist, eller noe sånt. Ja. Men jeg skal prøve å smile litt mer neste gang. Men så tanken er da... Så disse finner dere under introduksjonsvideoer på venstre side. Så det ligger 5 totalt. Så tanken er at dere ser den videoen og får et liksom overblikk over hva emnet handler om. Det er et tilbud til dere. Det er frivillig. Og da... Ja, det var vel det. Ja, så vi fortsetter med vektorvaluerte funksjoner. Så sist gang så vi da på
Så la R vektor av T. Hvis for enkelhets skyld kan vi la T ligge et intervall, si A til B. Være en vektor evaluert. Funksjon. Og den kan for eksempel ha koordinater, så R av T kan skrives som, la oss skrive det som x av T ganger i-vektor pluss y av T ganger j-vektor. Sånn vil den generelt se ut i to dimensjoner. Hvis det i tre dimensjoner, så har den også en z-komponent. Pluss z av T ganger k-vektor. Så den x, y og z-komponent, x av t, y av t, z av t. Og så husker dere at vi sier at en sånn vektorvaluert funksjon er kontinuerlig dersom hver av komponentene x, y og z er kontinuerlige med hensyn på t. Og den er deriverbar dersom hver av komponentene er deriverbare. Og vi sier at den deriverte til denne r av t, r-vektor av t, er den nye vektorvaluert funksjonen med, så da har vi da at man kan skrive en r-vektor strek av t, som er det samme som dr-vektor dt av t. Så det er den nye vektoren du får ved å bare derivere komponentene. Så x-derivert av t, i-vektor pluss y-derivert av t, j-vektor pluss z-derivert av t, k-vektor. Og så husker dere også at r-vektor, sånne vektorvaluerte funksjoner, kan vi se på som parametriseringer av kurver. Så Og vi hjelp av denne deriverte av den vektorvaluerte funksjonen, så kunne vi også definere hva vi mener med at en kurve er glatt. En kurve er glatt dersom den kan parametriseres på en måte med en sånn r av t, som er deriverbar, og som aldri har fart lik null. Så jeg bare skriver ned en kurve. Krøll C er glatt om den kan parametriseres på formen, ja, si r-vektor lik r-vektor av t, for en vektorvaluert funksjon r av t. T ligger i et eller annet intervall. Sånn for eksempel, ja, det kan godt være et åpent intervall også. Der r-vektor av t er kontinuerlig deriverbar, altså den er deriverbar, og alle og dens deriverte er kontinuerlig. Og farten, altså lengden av vektoren dr-vektor dt av t, aldri er lik null. Ok, så det var også, ja, og så skal vi se. Så snakket vi også bitte litt om buelengde. Det ble litt kort, men så buelengden til en glatt sånn krøll C, kurve C, er, den skriver vi, man skriver ofte S, som da er integralet fra A til B, mellom endepunktene, av farten, altså lengden av vektoren dr-vektor dt i punktet t.
Ok. Så det var det siste vi kom fram til. Så for at dette skal gi mening, så må jo opplagt den vektoren R av t være deriverbar, for at vi i det hele tatt skal kunne derivere den og putte den inn i denne formelen. Så det er grunnen til at vi krever at kurva skal være glatt. Men det er bare ett av kravene til at en kurve er glatt. Det er også det med at hastigheten aldri blir lik null. Vi kan, dette uttrykket her gir også mening dersom hastigheten på et eller annet tidspunkt blir lik null. Så, og sånne kurver C, som har punkter der farten kan bli lik null, kaller vi stykkevis glatte. Så C er stykkevis glatt. Om det fremdeles har en parametrisering sånn, og om denne parametriseringen er vektor av t, er kontinuerlig, og kurvene R-vektor lik R-vektor av T. T går fra, skal vi si, hva skal vi kalle dem? CK til CK pluss 1 er glatte. Der disse tallene CK er, så si C0, dette skal være lik A, er mindre enn C1, mindre enn, og så videre, mindre enn en eller annen C store N, som er B. Ok, det er litt abstrakt, så la meg bare tegne en tegning. Så du begynner i et punkt T lik A, og så går du til et eller annet punkt C1. Der kan kurva ha et brekkpunkt. Det må være kontinuerlig, men trenger ikke å være deriverbar eller ha fart ulikt null. Og så går den videre til et tidspunkt C2, og så videre til et eller annet tidspunkt C3, og så til et eller annet C4, som vi kaller for B. Og A er da det vi kaller C0. Så du ser at mellom disse tidsintervallene C0 til C1, C1 til C2 og så videre, så ser det ut som en glatt kurve. Men bare vi lar den ha lov til å ha sånne brekkpunkter i et endelig antall punkter. Det er det vi kaller en stykkevis glatt kurve. Så sykloiden, for eksempel, som jeg nevnte et par ganger, begynner i origo, går en sånn halvbue, og så stopper den når den kommer til x-aksen igjen, og så fortsetter den. Stopper, og så fortsetter. Så den vil da ha brekkpunkter i alle disse punktene, i disse bunnpunktene, og vil da utgjøre en stykkevis glatt kurve. Og vi kan også regne buelengde til en sånn kurve. Buelengden her er, kaller det fremdeles S, og det får vi ved å regne ut dette integralet, men bare summere opp fra C0 til C1, C1 til C2, og så videre. Så integralet fra C0 til C1 av dette, det er vektor dt av t, dt,
pluss integralet fra C1 til C2 av akkurat det samme. Pluss og så videre opp til det siste intervallet, som vi kalte det siste punktet er C store n. Så det skal være da en integral fra Cn minus 1 til Cn av farten. Det er vektor dt i punktet 3. Så hver for seg er disse bare uttrykket for buelengdene av disse delkurvene. Og så for å få den totale lengden, så bare summerer vi opp lengden til denne delkurva, denne, denne, denne og den. Og vi får det vi kaller buelengden til den. Ok, og det er jo bra, for da gir det mening å snakke om buelengden til kurver som ikke er glatte overalt. Skal vi se. Ja, så jeg skal ta et eksempel ganske snart, men først skal vi begynne på noe som heter buelengdeparametrisering. Så jeg har sagt tidligere at det er mange forskjellige måter å parametrisere en kurve på. Altså, du bare tenk på kurva som er sirkelen. Det finnes mange forskjellige måter å gå og tegne sirkelen. Du kan tegne med en konstant hastighet, kan tegne den mye fortere, kan tegne litt sakte først, og så fortere, og så videre. Alle disse vil svare til en parametrisering av akkurat samme kurve. Kurva er sirkelen, parametriseringen er liksom hvor fort vi tegner den. Men som jeg også nevnte så vidt tidligere, er det en bestemt parametrisering som er liksom på en måte mer fundamental enn alle andre. Og det kaller vi buelengdeparametrisering. Buelengdeparametriseringen er den parametriseringen av en kurve du får ved å gå med konstant fart lik 1. Så hvis du starter i det ene endepunktet, og så går med konstant hastighet langs kurva, så får du buelengdeparametriseringen. Så hvordan, først, hva er en parametrisering? Så dette buelengde parametrisering. Så la r vektor av t. T går fra A til B, for eksempel. Hva er en parametrisering av en kurve C? Om vi nå har en annen funksjon, så om, la oss si, f av, la oss putte inn en gresk bokstav, tau, er en funksjon. Med derivert, f-derivert av tau, alltid større enn 0, vil følgende vil r-vektor lik r-vektor av f av tau være en
parametrisering av kurva C. Eksempel. La oss bare ta... Ok, R av T kan være hva som helst. A er 0, B er 1. Så vi går fra tiden T lik 0 fra til T lik 1. Og F av tau er 2 ganger tau. Så hva får vi da? Da får vi da er R-vektor av F av tau, dette uttrykket som jeg skrev oppover, det er da R-vektor av 2 ganger tau. Og for at dette skal gi mening, så må det vi putter inn i R-funksjonen, det må ligge mellom 0 og 1. R-vektor er definert intervallet fra A til B, som er 0 til 1. Så 2 ganger tau må ligge mellom 0 og 1. Det er det samme som å si at tau må ligge mellom 0 og en halv. Så tau ligger mellom 0 og en halv. Så det vi gjør nå er å ta en eller annen kurve som er parametrisert med hensyn på en parameter som går fra 0 til 1, og så går vi dobbelt så fort. Vi er ferdig å tegne kurva allerede når det har gått den nye parameteren tau lik en halv i stedet for t lik 1. Så dette er en reparametrisering av den samme kurva. Så merk at jeg krevde at den deriverte til denne funksjonen f skulle være positiv. Så det er opplagt tilfellet her. Derivert av dette er bare 2 som er et positivt tall. Så hva betyr det? Vel, f av tau putter vi inn. Vi erstatter tiden t med f. Så f kan vi tenke på som et tidspunkt. Når vi sier at den deriverte til f skal være positiv, så sier vi egentlig at når vi øker denne nye parameteren tau, så øker også tiden. Altså vi går framover i tid. Hvis f hadde fått lov til å så øke litt, og så synke, og så øke, så ville det vært som om vi hadde tegnet kurva, og så stoppet opp, og så gikk litt tilbake igjen, og så begynte å gå framover igjen. Ikke sant? Det er ikke det vi tenker på når vi mener parametrisering av en kurve. Vi skal tegne den én gang. Vi tegner den ikke. Vi sitter ikke og klusser samme kurve om igjen og om igjen. Så dette er en teknisk betingelse, men det har en reell betydning. Det betyr at vi følger tiden. Vi går framover i tid. Ok, så hva vil farten til denne nye parametriseringen være? Så parametriseringen R-vektor lik R-vektor av F av tau. Altså man kan kalle den nye variabelen for hva som helst. Hvis dere vil kalle den for S, så kan dere godt det. Så denne har fart. Med farten finner vi ved å derivere vektoren med hensyn på parametriseringsvariabelen. Parametriseringsvariabelen er nå tau. Så vi må derivere dette uttrykket med hensyn på tau. Hastighet er den deriverte til dette. Fart er lengden til det. Så vi tar lengden til d
det tau, parametriseringsvariabelen, av funksjonen, vektorvalert funksjonen, er vektor av f av tau. Så da får vi lengden til, og hva skal jeg skrive her? Hvilken regel skal jeg bruke for å derivere dette? Kjerneregelen, ja. Så da får vi deriverte til, ja, det er litt forvirrende. La meg kalle, la meg bare si, er vektor derivert i punktet f av tau gang derivert av kjernen, som er f derivert av tau. Ok, her har vi en vektor og et tall. Vi tar lengden til den vektoren. Så når man tar lengden til en vektor ganger et tall, så er det det samme som lengden til vektor, lengden til vektoren ganger absoluttverdien av tallet. Så dette er det samme som lengden til vektoren er vektor derivert av f av tau ganger absoluttverdien av tallet, f derivert av tau. Og så for enkelhets skyld så har jeg krevd at f derivert av tau skal være et positivt tall. Så her kan vi ta vekk absoluttverdien tegnet. Så vi får da lengden til r vektor derivert av f av tau ganger f derivert av tau. Lengden til r vektor derivert, hva er det for noe? Det er farten. Det er farten til den opprinnelige parametriseringen. Så dette er, kan vi godt skrive, v i dette punktet f av tau ganger f derivert av tau. Der v av s, nei, unnskyld, v av t for eksempel, er lengden av dr-vektor dt i punktet t. Dette er farten. Altså farten til den opprinnelige parametriseringen. Så nå har vi regnet ut farten, vi gjør på kjerneregelen, har vi regnet ut farten til denne nye parametriseringen. Så vi ser vi får den opprinnelige farten i det punktet vi er i, det tidspunktet vi er i, ganger en ny faktor, f derivert. Så nå vil jeg kreve at vi parametriserer den kurva vi startet med på en måte slik at vi går med fart lik 1. Så vi kan skrive dette som en definisjon. Så buelengdeparametrisering parametrisering n av c er en parametrisering med konstant fart lik 1. Og hovedpoenget er at farten skal være konstant. Vi velger tallet 1 fordi at det er et veldig enkelt tall å jobbe med. Alle matematikere liker tallet 1. Ok, så her er farten. Vi må altså velge denne funksjonen f av tau, slik at dette blir lik 1.
skal vi se. Og i utgangspunktet så virker dette kanskje vanskelig, fordi vi har en ukjent funksjon, f, som vi må finne. Men svaret viser seg å ikke være så vanskelig. Så la nå lager vi en ny funksjon, s av t, være integralet fra a til t av dr-vektor, la meg skrive dette som r-vektor derivert i stu u du. Så buelengden er da S av B. Ikke sant? Hvis vi putter inn T lik B her, så får vi bare det uttrykket vi hadde for buelengden til kurva. Men i stedet for så putter jeg inn en tid T, der T nå ligger mellom, la oss si, ligger mellom A og B. Så hva sier den funksjonen her? I stedet for å gå fra t lik a til t lik b langs hele kurva, så går vi bare langs deler av kurva. Så dette gir deg, dette sier hvor langt du har gått hvis du går t sekunder. La oss si at a er 0, slik at vi starter ved tiden 0. Så etter t sekunder så har du gått s av t lengdeenheter. Så hvis dette er kurva da r lik r-vektor av t, her er t lik a, her er t lik b. Så hvis du velger deg en eller annen, et eller annet tall her, så vil lengden til denne biten her være da s av t. Og så velger jeg nå å derivere denne funksjonen. S derivert av t. Hva er den derivert av denne funksjonen? Vi har en funksjon s av t som har uttrykk som et integral, og t-en opptrer i endepunktet til integralet. Hvis vi da deriverer den funksjonen, så får vi et av matte 1 pensum. Kalkulus fundamentalteorem. Jeg trodde i hvert fall at det var matte 1 pensum. Ja, hvis ingen svarer, så. Svaret er integranten evaluert i endepunktet. Lengden av r-vektor av t. Dette er farten til den opprinnelige kurva. Ok, så og så sier vi, skal vi se.
Så la nå f av av tau være S invers av tau. Så har dere hatt om inversfunksjoner i matte 1? Ja? Ja. Så S av T er en funksjon. S invers av et tall er det du må putte inn for å få det tallet. Det du må putte inn i S for å få det tallet. Hva den deriverte til inversfunksjonen? F derivert i tau. En delt på S derivert i i S invers av tau. Som vi kan skrive som en delt på. Vi vet hva S derivert er, så dette er lengden av R derivert i punktet S invers av tau, som vi kalte for F. Ok, dette uttrykket her har dere sett før. Det er der. Altså har parametriseringen R-vektor lik R-vektor av F av tau. Tau går fra 0 til endepunktet kan vi kalle S av B. Den har fart, lengden av det r-vektor, lengden av det d-tau av r-vektor av f av tau, lik det vi skrev i stad, som er lengden av r-vektor derivert i f av tau, ganger f-derivert i tau. Så putter vi inn for f derivert av tau. Så vi får r-vektor derivert i f i tau ganger 1 delt på lengden av r-vektor derivert i f i tau. Og det lik 1. Det tall ganger en del på det tallet. Så da har vi funnet bulengde på interesseringen. La meg bare gjenta hva vi har gjort. Vi startet med en parametrisering av en kurve, R av T. Og så vil vi finne, vi vil reparametrisere den kurva, vi vil gå langs den kurva på en slik måte at vi har konstant fart lik 1. Og hvorfor vi er interessert i det, det vil bli klart senere. Men jeg bare sier at det er det vi er interessert i. Så da, en reparametrisering, det er bare at vi i stedet for T putter inn F av en annen, en ny parameter, som jeg kalte for tau, men som du kan kalle for hva som helst.
Og så regner vi farten til den. Farten er det uttrykket her. Så begynte jeg tilsynelatende på noe helt annet. Jeg lagde en ny funksjon, s av t, som sier hvor langt du har gått når det har forløpt t sekunder eller minutter eller hva det er. Jeg deriverte den og inverterte s av t-funksjonen. Inverterte s-funksjonen. Og da fant vi ut ved regning, ved å bruke kjerneregelen, ved å bruke regelen for den deriverte av, av en inversfunksjon, at denne nye parametriseringen som du får ved å invertere avstandsfunksjonen, har fart like. Ja. Så jeg tenker vi tar pause nå 15 minutter. Jeg begynner igjen når den klokka der viser 10 over. Men først er det noen som har lyst til å si noe.